Det bildet generert av AI. Selvfølgelig, det var ikke verre enn å skrive kors og IT, og så var det det som dukket opp. Det er en grei start på det vi skal snakke om i dag. Maria hadde en veldig flott innledning, en veldig viktig innledning. Og det er veldig flott å høre at, ja, at det tas veldig på alvor det at vi faktisk må, vi må begynne å publisere innhold. Vi må begynne å kommunisere gjennom flere kanaler enn det vi har gjort, for å kunne møte ungdom, unge voksne der de er i dag. Og det er ganske viktig, og det er ganske vanskelig, for det er veldig mye å ta hensyn til. Og det er det jeg skal snakke litt om i dag, og så skal vi ha noen refleksjonsspørsmål, og så skal dere få lov til å reflektere rundt det, og så tar vi en oppsummering på slutten sammen. Og så tenker jeg at i utgangspunktet så er dette en veldig kort forelesning, presentasjon fra min side til dere. Men jeg er alltid åpen for spørsmål, tilbakemeldinger. Er det noe som blir uklart, rekk gjerne opp hånda, og så tar vi det bare direkte i rommet, for det har vi tid til. Jeg har i hvert fall prøvd å legge inn tid til det. Og så, ja, så ser vi hvordan det går. Må for øvrig takke Pater Oddvar for en veldig hyggelig introduksjon også. Det var fine ord, Pater. Kort oppsummert. Det vi går inn i dag nå, det er jo en konkret tilnærming til digital evangelisering. Jeg skal ta og sette den litt sånn. Som handler om tilpasning, integritet og relevans, og de tre ordene kommer til å gå igjen. Og de kan dere notere dere, for de er alle veldig, veldig viktige for det temaet vi skal snakke om. Jeg skal ikke begynne med noen sånne spørsmål allerede, men vi kommer tilbake til det. Og i agendaen min så har jeg satt opp bare en kort introduksjon. Vi skal gå gjennom tilbakemeldinger, vi skal gå gjennom tilpasning av digital kommunikasjon, opprettholdelse av åndelig integritet i digitale medier, et kildekritisk blikk, Maria var inne om det, det er kjempeviktig. Vi er veiledere, dere er veiledere, dere har et veldig viktig oppdrag. Digitale trender og deres innvirkning på fremtidig evangelisering. Hvordan vi kan skape et engasjerende og relevant innhold. Hvilke sosiale plattformer bør vi bruke? Og oppsummering og drøfting til slutt. Og alle disse punktene er jo da bygd på den oppsummeringen vi skal gjøre på slutten av foredraget. Det er ikke noen spørsmål så langt. Ok. Digital evangelisering, det er avgjørende i dagens teknologidrevne samfunn. Det var Maria innom nå. Og fokuset vårt må jo enstydig være på å nå barn og ungdom og foresatte gjennom relevante digitale kanaler. Og når jeg sier relevante digitale kanaler, så skal vi gå inn på det en del, fordi det finnes mange ikke-relevante digitale kanaler som vi også kanskje bør holde oss unna, med tanke på at det er budskapet vi skal presentere. Og igjen, jeg refererer igjen til det Maria var innom, som nemlig er dette med fokus på budskapet, og ikke på å få likes. Vi må bygge en kommunikasjon som både treffer publikummet, men også virkelig ivaretar den viktige evangeliseringen som skal ut. Og hvordan kan vi best da utnytte digitale plattformer til å formidle evangeliets budskap? Jo, det er mange, mange måter å gjøre det på. Og dette foredraget er jo dessverre da ikke et foredrag som skal gå inn i enkelte løsninger og vise hvor man skal trykke for å sette opp, men er snarere en litt overordnet, og vil gi dere mulighet til å gå hjem da, eller gå tilbake igjen til menigheten og trykke litt og se på hvilke muligheter dere har da, basert på innholdet. Og kanskje noe av det alle burde merke seg, det er jo å samle inn tilbakemeldinger, noe så enkelt som det. Tilbakemeldinger fra barn og ungdom kan være et verdifullt hjelpemiddel for å forbedre vår digitale evangelisering tilpasset målgruppen. Og her har vi jo masse verktøy allerede, som sikkert mange har brukt både i jobbsammenheng og skole, og som ungdom og unge voksne kjenner godt til. Man bruker enkle og tilgjengelige verktøy som Google Forms, Microsoft Forms for å samle inn tilbakemeldinger. Disse kan være anonyme og har veldig enkel administrering. Lurer du, så kan du mest sannsynlig spørre noen som du har i samling. De kjenner nok til det. Og her har jeg bare satt opp noen forslag til spørsmål eller faktisk noen helt konkrete aktiviteter da, som man kan etterspørre i en sånn undersøkelse hos barn og ungdom, rett og slett for å
teste litt, hva er det de, hva hadde truffet den, min målgruppe? Det er klart at her har vi store aldersspenn også, så man må jo tilpasse etter målgruppen. Men aktiviteter, er det noen spesielle aktiviteter, digitale aktiviteter som treffer mer? Dagens bibelvers eller tilsvarende, det er mange som har apper, bibelapper. Det er mange som, som får dagens bibelvers opp på telefonen sin, kjempefint. Men hva om vi hadde systematisert det? Hva om vi hadde sendt ut samtidig i en samlet form, en samlet versjon til målgruppen vår? Felles forum, digitale møteplasser, vanskeligere. Skal komme litt inn på det etterpå. Det høres veldig lett ut, men det er ikke så lett. Og det krever også administrasjon. Igjen skal komme litt tilbake til det. Medieinnhold, der kommer jeg til å gi dere noen tips også. Jeg viste dere akkurat et AI-generert bilde. Det tok 10 sekunder å generere. Det går an å gjøre noe så enkelt som å ta et bibelvers og putte det inn i en AI-drevet modul og få ut en hel liten video som appellerer til ungdom på en helt annen måte enn kanskje bare å lese teksten. Altså teste ut ulike muligheter. Plattformer. Hvilke plattformer bruker de? De yngste håper jeg bruker ingen. Som tidligere skoleleder og lærer også, så har jeg snakket mye om kritisk bruk av digitale medier, sosiale medier. Jeg er ikke fan. Jeg mener at barn og unge ikke bør ha det før etter de er 13. Jeg er litt konservativ der. Det har aldri fungert. Jeg har sagt det år etter år, det er ingen som hører på. Men sannheten er at barn og unge, de har ingen forutsetning for å faktisk kunne håndtere det de møter i de appene. Det er sannheten. Og så kan man ha mange meninger om det, men når vi vet at voksne mennesker sliter med å kunne skrive en vanlig tilbakemelding på VG, så er det ikke så rart at en 13-åring lurer på hva han skal skrive når det dukker opp noe rart i chatten. Det sier egentlig litt seg selv. Men plattformer er fortsatt viktig, fordi la oss si at du har en overveiende gruppe som bruker Instagram. Da kan vi gå helt konkret inn i Instagram, så kan vi gjøre noen veldig enkle ting som å lage noen sammenfattede reels, som det heter, korte videosnutter, som man da kan sende ut til denne gruppen ukentlig, for eksempel. Veldig enkelt. Eller kanskje bare bruke slik at gruppen kan lage kreativt og verdifullt innhold som bygger opp under budskapet vårt og evangelisering. Og så spill, da. Jeg la til spill, jeg måtte jo det. Det er mange som liker å spille dataspill og PlayStation. Det er jo begrenset hvor mye man kan få ut av det, men det er klart at man kan sette opp arrangementer med spillmuligheter, der hvor man har man bytter på et evangelisk budskap, kanskje man har en messe først, kanskje man har et lite sånn kildekritisk foredrag, og så er det litt spill som en gulrot til på slutten. Mange muligheter. Poenget er å få litt innsikt, da. Hva er det målgruppen vår driver med? Hvordan kan vi tilpasse innholdet vårt best mulig? Ingen spørsmål? Så bra. Da dunker vi løs. Tilpasning av digital kommunikasjon. Nå har jeg snakket om målgrupper allerede. Jeg er litt repetiv, så det får dere bare godkjenne. Barn og unge. Her har jeg faktisk satt opp et forslag basert på forskning, da. Og dette er den tidsepoken vi lever i nå. Det betyr at, som dere ser her, så har jeg skrevet at barn og unge, de finner vi ofte på TikTok, Snapchat, YouTube og spill. Ungdom, unge voksne finner vi oftere på Instagram og Snapchat. Og så har du foresatte og eldre, da, sånn som meg, som henger rundt på Facebook fortsatt og føler at det akkurat har kommet. Og e-post. Ja. Er det greit rundt på barn og TikTok i Norge? Kanskje den forskningen du snakker om er ikke bare norsk, fordi i Norge så er det aldersgrensen. Det er helt riktig. Og det er 13-årsgrense eller anbefalt aldersgrense på Snapchat. Det betyr ikke at majoriteten av 4.-klassinger og 3.-klassinger i norsk skole fortsatt har det og benytter det. Nei. Men jeg bare tar med alle disse samletjenestene igjen opp på hvor vi ofte finner dem. Og igjen, her er jo tilbakemeldinger og undersøkelser som dere gjør kjempeviktig. For da får dere vite litt om hvor deres målgruppe befinner seg, da. Og hvor de faktisk er mest. Og som jeg sa innledningsvis,
barn og unge burde hverken være på TikTok eller Snapchat, egentlig ikke YouTube heller for den saks skyld, uten oppfølging, men ja. Engasjer foreldre ved å tilby innhold som hjelper dem å forstå og støtte deres barns tro. Det er jo en litt annen målgruppe igjen, men på samme måte som man henter inn tilbakemeldinger gjennom en enkel undersøkelse for barn og ungdom i menigheten, kan man gjøre det samme for foresatte. Er det noe som treffer bedre der? Er det noe dere setter pris på å få? Jeg personlig, for eksempel, kan jo, når jeg er sliten, sette meg på sofaen, og så kan jeg se på sånne reels som dukker opp da. Da synes jeg det er litt hyggelig at det er sånn kristent budskap. Da kommer det kanskje en video som har et lite bibelvers eller et sitat. Gjerne litt musikk bak. Det treffer. Men ikke sant? Det er en, da er jeg en målgruppe for den type innhold. Så enkelt som det. Men sånne små ting som det minner meg også på noe veldig viktig i hverdagen, ikke sant? I det lille tidsrommet som jeg tok den pausen. Og hvis vi kan være med og videreutvikle det, eller skape noe i den retningen, så er jo det fantastisk. For da kan vi treffe enda flere. Jeg refererer igjen til Maria, for jeg synes det var så viktig det innlegget hun startet med. Jeg er veldig begeistret for det. Åndelig integritet i digitale medier. Hvordan kan vi tilpasse oss digitale trender uten å kompromittere evangeliets budskap? Derfor vi er her i dag, rett og slett for å reflektere rundt det spørsmålet. For det er forferdelig vanskelig det også. For det er klart, det skal jo aldri gå på bekostning av hele hensikten med det vi utvikler eller lager. Verktøy som gir mulighet for å skape en dypere forståelse for tema og innholdet. Der er jeg jo bare litt innom igjen det vi har snakket om. Aktiv misjonerende, legge ut litt innhold en gang i uken. Jeg kommer også inn på det med at det er noen kirkesamfunn, ikke katolske, som jeg kjenner til, som har en slags, hva er det de kaller seg? Ikke bloggere, men influensere. Ja. Kristen influenser. I menigheten sin. Det var egentlig ikke så dumt, for det treffer plutselig en helt annen målgruppe det også. Og hva er det den kristne influenseren i denne settingen gjør? Jo, legger ut litt innhold et par ganger i uken som har et kristent budskap. Og kun det. Kun det. Men dette budskapet dukker jo opp i alle som følger dette vedkommende, på lik linje med alt annet. Og da får man presset inn litt av det, og det er klart, dette er også ting som må settes i system, og som må følges opp av overordnet ansvarlig innenfor menigheten, men likevel. Det er noen som har hatt veldig god effekt av det, i form av å få fram både dagens bibelvers og andre ting. Da. Vi jakter ikke likes eller status. Jeg skjønner jo at alle her vet det, men jeg skriver det likevel. Det er ikke om å gjøre å få flest likes. Det er om å gjøre å få fram budskapet på en fin måte. Men selvfølgelig da også sånn at det treffer litt da. Kildekritikk, et ansvar. Det ser det ut som teksten min har bommet litt på. Men jeg kan lese opp for dere, så dere hører. Beskyttelse av personvern er kritisk i all digital kommunikasjon. Igjen, dere kjenner nok til dette, men i utgangspunktet, hvis dere nå går tilbake til menigheten deres og skal starte litt arbeid rundt dette. Ikke glem at som ansvarlig, både for undervisning eller andre type settinger, så er du hovedansvarlig for nettopp det med beskyttelse av personvern. I all digital kommunikasjon som selvfølgelig kommer fra menighetshold. En gave eller et onde har jeg skrevet, og det er jo fordi det er så mange fallgruver nå. Jeg har selv sett, opplevd og vært med på flere. Bruk sikre plattformer. Ha en moderator, administrator i grupper eller chattekanaler. Er du usikker, be om hjelp fra noen du stoler på internt. Tilgangsstyring. Den er det jo mange som har brent seg på. Også i kristne digitale samfunn de siste årene.
Aldri åpne for at andre kan legge til eller fjerne medlemmer, enkle ting som det, når du setter opp grupper eller setter opp rom eller setter opp andre digitale arenaer. Dessverre er det jo noen som ikke har så mye å gjøre, som febrilsk prøver å komme seg inn i disse rommene for å legge ut ting du ikke vil ha der. Ikke benytt løsninger som gir mulighet for anonyme meldinger lenger. Det er ikke bra. Det var veldig populært noen år tilbake. Nå har de begynt å fjerne tilgangene for anonyme meldinger også i alle forumtjenester, fordi at de har funnet ut at det blir så mye hets, det blir så mye stygt språkbruk, og det blir så mange som, ja, det blir mange nettroll da, som det kalles. Og som Marie var innom, det synes jeg er kjempeviktig, å inkludere informasjon om kildekritikk i undervisningen for alle aldersgrupper. Det får vi aldri nok av. Jeg lærer fortsatt om det hvert år. Og så er det jo hvordan man gjør det da. Hvordan man skal lære seg. Og altså hva slags informasjon man faktisk skal gi. Og det kunne nok vært aktuelt at et eget seminar og kurs også. Faktisk for at alle kunne fått litt sånn, ja, en trygg og god bakgrunn for hva de skal undervise i da. Ja. Ja, stemmer. Ja, kanskje litt mer håndfast også, for det kan jo hjelpe til. For nå snakker vi om mange muligheter igjen, men dere er nødt til å gå hjem og undersøke litt selv, og prøve å få tak i informasjon litt på egen hånd. Men absolutt, vi har snakket litt om muligheten for å gjennomføre noen opplæringer, og for å vise hvor enkelt små ting kan gjøres som en start, bare for å komme i gang. Noe å bygge på. Ja, digitale trender blant ungdom og deres innvirkning på fremtidig evangelisering. Dette er et eget punkt det også. Og igjen, vi har, som ble nevnt i stad, TikTok, og dette er jo mer ungdomsrettet, selv om det dessverre er litt for mye barn der også. Dette med challenges har jeg aldri vært noe fan av. Og Discord-fellesskap, som har blitt veldig populært. Discord, kan dere notere dere, det er jo en plattformtjeneste da. Som også kan benyttes med hvis man er flink til å moderere og har en god administrator. Grunnen til at jeg bare tok det med er fordi at det trender per i dag veldig med sånne challenges. Og da prøvde jeg å tenke kreativt. Og da tenkte jeg hvordan disse trendene kan brukes til å nå ut til ungdom med evangeliet. Det er klart, konkurransemessig, det å ha konkurranse som utgangspunkt for evangelisering er ikke noe fan av. Men hvis jeg skulle gått inn i det, så kan det hende at noen synes det er gøy å lese bibelvers, antall bibelvers i løpet av en uke, og på en måte gjøre litt sånn, ja, konkurransepreg ut av det. Det er noen som har gjort det også, nemlig. I noen skoler som jeg har intervjuet på Vestlandet. Og det slo jo litt an der, men samtidig, jeg mener at du kan risikere å miste budskapet litt også, for det handler jo ikke om bare å lese bibelvers, det handler om å få med seg innholdet. Men jeg nevner det nå allikevel for dere med et kritisk blikk. Og så tenker jeg at man må hente ut det man kan av det. Det som er litt viktig, det er jo at når man da kjører disse undersøkelsene, eller henter tilbakemeldinger, kanskje en gang, to ganger i året, bare for å sjekke hvor ungdommen er, da, så går det jo an å legge litt vekt på dette med digitale trender også, når man innhenter informasjon. For det er jo et veldig verdifullt hjelpemiddel når man skal skape innhold. Skape engasjerende og relevant innhold. En verden av muligheter, har jeg skrevet. Det er en digital verden av muligheter, ja, men det, med forbehold. AI har gitt oss mulighet til å automatisere innhold som treffer vår målgruppe. Bibelvers i videoformat. Dere kan notere dere ned, det burde jeg ha skrevet. InVideo. InVideo. Det har også et gratis konsept. Det er veldig enkelt å bare gå inn og skriv en setning, generer video basert på setning, generer video basert på bibelvers, på budskap, på dagens tema i undervisningen. Sånne småting som det. Jeg kan gjenta det, InVideo. Hvis dere googler det,
så får dere opp en tjeneste som altså kan brukes gratis først, og hvis dere finner ut at det er noe som, oi, det så litt spennende ut, så går det an å se på muligheten for å lage litt digitalt innhold med den. Veldig enkelt, veldig, veldig forenklet. Digital inkludering av ungdom i undervisningen deres. La ungdom bistå i arbeidet med utarbeidelse av medieinnhold, det nevnte jeg også i stad. Dette gir eierskap og kan spre budskap i menigheten på en flott måte, på en annen måte. Det er klart ungdommer, unge voksne har et annet perspektiv. De ser kanskje ting litt annerledes også. Dette går jo litt innenfor pedagogikk igjen. Men det å inkludere i selve opplæringen og der man kan da, og med forbehold, det er en veldig god måte å engasjere på, motivere. Bla til noen konkrete eksempler igjen. Undervisning via Kahoot og spillformer der temaet er tett tilknyttet budskapet vårt. Det kjenner dere sikkert til, dere har sikkert gjort det mye. Nei. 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 Da er det brukbart for noe, det er godt å høre. Kahoot.it, også noe som har vært en stund nå, og som gir muligheten for å lage veldig enkle quizzer, da. Og som barn og ungdom bruker i skolesammenheng, og som ofte er veldig, ja, kan være ganske aktiviserende, om ikke annet. Ukens digitale nyhetsbrev. Arbeidsgruppe for å utvikle ukens digitale nyhetsbrev. Og det digitale nyhetsbrevet tar jo selvfølgelig for seg denne ukens budskap. Fordi jeg har brent meg på det før, la deltakere undervise deltakere, godkjenn innholdet i forkant. Av og til er man litt godtroende, og det er jeg. Altså, mye tillit. Litt for mye tillit iblant. Prioritering av sosiale medieplattformer for den type budskap som skal ut, da. Igjen, dette er bare for å gi dere en liten kickstart, en liten oppfriskning på hva disse brukes til per i dag. For det kan være kjekt hvis man faktisk finner ut at ja, man ønsker raske små videoer og vil teste ut det i noen uker for å se om det, ja, man får noen gode tilbakemeldinger på det, eller det gir noe mer da, fra sitt ståsted. Og her har jeg skrevet at TikTok får raske, virale budskap, yngre målgruppe, igjen med forbehold da, YouTube får dyptgående undervisning. YouTube brukes jo per i dag til alt, men igjen, det er for lengre videoer, selv om man også har muligheten til kortere videoer der. Instagram for visuelle refleksjoner og engasjement, Snapchat for daglige oppdateringer. Noen bruker jo Snapchat-grupper. Vær litt forsiktig med det. Det er det mange som har brent seg på, så jeg vil egentlig ikke anbefalt Snapchat-grupper uten at man har en veldig... Da skal man i alle fall ha en veldig sterk moderator, administrator tilgjengelig for den gruppen, 24-7. For Snapchat er, da er vel en av de tjenestene som jeg oppfatter som mer usikre. Undersøk i din menighet hvilken plattform som er mest aktuell. Dette kan variere fra sted til sted basert på aldersspenn og... Ja. Hvem du har da, hvem dere forholder dere til. Bare en kort oppsummering av det vi har vært igjennom til nå. Evangelisering krever kontinuerlig tilpasning til teknologiske fremskritt, med forbehold, som Maria var innom også. Bevar alltid kjernebudskapet, men eksperimenter gjerne med nye formater. Begynn å teste ut. La oss forbli forpliktet til å nå ut med evangeliet på en relevant og engasjerende måte. Vi har alle et ansvar for å formidle budskapet. Og som jeg og vi snakket litt om i stad, kurs i hvordan man kan sette opp grupper, digitale rom, lage enkle videoer, reels eller lignende innhold. Om det er meg eller andre, så er det i hvert fall kanskje lurt å faktisk ta det neste skrittet videre der også, for å forenkle prosessen når vi kommer dit da. Når man kommer dit at dette blir mer og mer aktuelt og mer naturlig.
Og tenker jeg at dere kan få ett minutt til å, før jeg tar neste slide, til å reflektere over det som har vært snakket om til nå. Ja. Jeg sitter og tenker på at veldig mye av det du snakker om er at det forutsetter at vi skal kunne lage disse plattformene eller disse kommunikative greiene. Mens jeg har brukt en del YouTube, men det som ligger ute allerede, og det er jo veldig mye. Sånn at hvis jeg har lyst til å formidle for mindre barn som enda ikke har tålmodighet til å lese en fortelling fra evangeliet, så er det bare å søke på YouTube, og der ligger det jo fra Brunstad menighet og hva vet jeg, en skikkelig haug med ting. Som, og det er jo en annen tilnærming igjen. Og i går så satt jeg og skulle lage et opplegg for gruppen min nå på neste lørdag, og da gikk jeg inn på AI, og så skrev jeg bare at jeg vil ha et, altså på ChatGPT, og så skrev jeg bare jeg vil ha et bilde hvor i et bylandskap med de og de type personer, og så fikk jeg det, og så kunne jeg bruke det som utgangspunkt for hva jeg nå ville oppnå, ikke sant? Mens dette her, det gjør at jeg trekker meg litt tilbake, fordi jeg tenker, jeg kan ikke lage disse plattformene, og jeg aner ikke hvordan disse her TikTok-greiene fungerer og sånn, ikke sant? Det er en gammel dame som ikke, jeg får litt sånn, ja, skjønner du? Men det er to tilnærminger, jeg kan bruke det som er, men jeg synes det er vanskelig å generere nye ting fra meg. Ja, unnskyld, kom. Vi må skrive med litt her ressursen, at i hvert fall jeg bruker de så mye i små samt... Jeg hører ikke hva du sier. At vi har en ressurs som heter Bevis, og det er en masse som er brukt på en måte, både film og... Jeg har brukt det, ja. Ja, ikke sant? Så da er det på en måte allerevensortering. Ja. For det finnes mye og mye rart. Ja, jeg vet det. Jeg vet det, jeg må også... Og bare for å klargjøre det, jeg tenker ikke at dere skal kunne alt eller gå inn i alt og få fullstendig opp. Ja. Kan du gjenta litt av de spørsmålene, for vi hører ikke bakom. Ja. De som skal si noe, de bør reise, nei, tror jeg også snu seg, så du gjentar litt spørsmål. Ja, da får du bare rette på meg hvis jeg gjentar feil, men her er det snakk om, det virker litt overveldende å skulle lære seg alle disse ulike typer, ikke systemen, unnskyld, men plattformene og appene for å kunne lage innhold da. Og det finnes allerede mange gode muligheter for å bruke eksisterende innhold som er på nettet, YouTube, man kan finne hos andre på andre sider, noe jeg absolutt støtter, og som absolutt også er en fin inngang. Samtidig så presiserer jeg da at jeg mener ikke at man her skal være en multikunstner som skal kunne alt det som presenteres. Jeg mener at man kan plukke ut det man kanskje tenker er, ok, det var litt interessant, så kan man begynne å teste ut det litt. Og som jeg var innom også i starten, dette med å faktisk ha et godt grunnlag for å benytte det. Kurs, altså få veiledning og hjelp, da er man jo på en måte et helt annet nivå med en gang. Og så er det også, selv om noe av det virker litt overveldende, noe av det er lett for meg å si, men noe av det er veldig overkommelig også, spesielt enkelttjenester som å lage en reel på en egen, i en egen app. Det er noen tastetrykk hvor alt genererer automatisk. Men igjen, dette må dere få muligheten til å få opplæring i, og dere må få tilbud om å ja, få enda mer konkretiserende, ja, ikke undervisning, men at vi har et seminar på det. Og så er det noe med å bruke de ressursene man allerede har, da. Det er jo jeg veldig fan av. Hvis man har ungdommer i... ikke sant? Jeg vil anta at de fleste har ungdommer i menigheten sin også. Utnytt det. Spør noen av de også. Kan dere hjelpe meg med på en måte å sette opp en sånn type konto eller se litt på den muligheten? Man kommer langt med det. Ja, unnskyld. Nei, jeg vet ikke hvem som var først. Jeg synes det var veldig viktig
hun har sagt, og fått tilbakemeldinger fra, den begynnelsen til. For det, er noe de er kjent med, og da, er det litt, da har vi en sånn mindre potte vi må komme dypere inn. Og så tenker jeg det viktigste er at undervisningen er variert, så man kan bruke det som, liksom, så det blir variasjon i timene vi har. Men jeg tenker selv, vi møter dem kanskje en gang i måneden. Så det kan være en informasjon, ikke sant, å ha mulighet til å ha tilgang på med hver uke, for eksempel, bare sende ut video, bruke foreldre og sende på Messenger, for eksempel. Det, gjør man også på skoler. Og jeg kunne også bedre at hvis vi skal ha noe kursing, at vi også får vite hva de bruker på skoler, og hvordan de lærer å bruke plattformer. Veldig godt innspill, og, veldig enig i det du sier. Nå er det deg. Nei, jeg bare tenkte, min erfaring som lærer gjennom mange år, det sikkert det mange andre som har samme erfaring, det, vi har vært igjennom en sånn der bratt kurve med digitalisering, og det var en stund hvor man ble veldig stressa fordi at disse, vi er jo innvandrere, ikke sant? Og så var det ungdom er innfødt i den digitale verden, så det var ofte at jeg følte meg helt sånn tapet, fordi ungdommene kunne jo mer enn meg. Men nå har jeg liksom kommet til et landet på et sånt sted hvor at det, sånn som hvis man velger seg noe man skal lære seg, og så kommer de og sier, ja, kan du ikke sånn og sånn, eller du merker at barna eller ungdommene i kateketen er flinke med deg selv, så liksom, senk skuldrene og så, tenk liksom, vi kan ikke kunne alt. Det er litt sånn som at vi nå tror at læreren kan hele historieboka, liksom, vi kan ikke alt, men vi kan dette. Og så kan man si, liksom, så bra, du kan det, det kan vi gjerne se på etterpå, men nå, skal vi se på denne. Og så var det en ting til, noe som er greit når man lærer seg forskjellige ting, som jeg ikke lærte på mange år, det var det at det, plutselig så har du plugga inn alt, skal bruke en skjerm og greier, og så stopper det, og så funker det ikke det. Da det litt å starte maskinen på. Ja. Og så sitter du der, så har du en gruppe, og bare tenker du, den lille der, og det tok meg år før jeg skjønte at det var det. Det burde jeg tatt med. Så altså restart da. Altså skru av og på hvis noe ikke fungerer. Alltid lurt. Det er et veldig godt tips. Det tar vi med oss. Nummer en er hvordan kan vi samle inn og bruke tilbakemeldinger fra barn og ungdom for å forbedre vår digitale evangelisering. Vi snakket om ulike plattformer som kunne tilby det. Og det var for eksempel Google Forms. Spond til kommunikasjon og tilbakemeldinger og generelt en app som fungerer greit på den måten. Vi snakket om en for de minste besluttene av katekesen smilefjes tilbakemelding hvor man kan rangere på en måte hva de syntes gjennom dagen. Og så sette fokus på og ha en aktiv læring gjennom å stille spørsmål sånn at de kan tenke på svaret da, i løpet av dagen, for eksempel innenfor messen, sånn at de kan følge med messen, så stiller man spørsmål, ja, legg merke til hvor mange ganger det og det skjer, for eksempel. Ja, og så får man en tilbakemelding gjennom å se hvordan barn reagerer til alt disse tingene. Så, ok, spørsmål tre. Hvordan kan vi sørge for at, at vi opprettholder åndelig integritet mens vi tilpasser oss digitale virkemidler, nye digitale virkemidler, og bruke moderne digitale. Ja, man må være opptatt av innholdet, litt sånn som Philip sa, og ikke opptatt av det over, overfladiske, og begrense sitt engasjement for trender da, man mister seg selv ikke i trender. Og at man kvalitetssikrer det man legger ut, og får barna med på. Og det må være i tråd med kirkens lære. Ja. Og så, ja. Og så nummer seks. Hvilke sosiale medieplattformer bør vi prioritere for å nå ut til ulike aldersgrupper og kulturelle bakgrunner? Så vi tenkte at Kahoot er jo en sikker vinner for alle aldersgrupper. Vi snakket om at kulturelle bakgrunner og generelt bruker medieplattformen som alle andre. YouTube funker som en plattform. TikTok, man kan lage et fellesskap der med oppfølging hvor man kan skape oppgaver, lage oppgaver for gruppen sin og
at flere kan legge ut ulike videoer som alle bidrar da. Ja, ingen anonymitet, men at man får gi tilbakemelding eventuelt da, gjennom kommentarfeltet. Og så fant vi ut at det finnes noe som heter Sumerang, som ligner som TikTok, men det som en barnevanlig TikTok da, på en måte. Så det var det. Takk for det. Gruppe 2. Gruppe 2. Vi diskuterte primært spørsmål 5 og spørsmål 2 i den rekkefølgen. Spørsmål 5 er hvordan kan vi sikre at innholdet vi skaper er både engasjerende og relevant for målgruppen vår? Og da tenkte vi på innhold som hovedsakelig katekeseinnhold. Så det vi landet på, vår konklusjon, er at det spørs litt på aldersgruppen og at det må tilpasses aldersgruppen. Men at tradisjonell undervisning ofte egentlig kan være mer engasjerende for barna, i hvert fall de minste, enn veldig digitalt basert undervisning. Men at det passer bedre for de eldre aldersgruppene, og at de er mer vant til den typen kontakt. Ja. Og at spesielt de minste barna liker også å gjøre ting fysisk, enten det er med hverandre, bevegelse i rommet, den typen fysisk aktivitet, eller at man lager og skaper noe med hendene, sånn at man får noe fysisk, og det mister man litt med det digitale. Men i det digitale så er det jo å vite hva det er man viser frem da, hvis man benytter seg av den typen verktøy. Og så spørsmål 2, hvordan kan vi tilpasse den digitale kommunikasjonen ut mot barn, ungdom og foresatte, for å holde kommunikasjonen relevant og treffende for mottakerne. Og da snakket vi hovedsakelig om hvordan en kateket kan holde kontakt med foreldre eller sine katekesebarn. Og da var det noen som hadde kanskje litt mindre katekesegrupper som sa at tradisjonell kommunikasjon muntlig, enten i kirkekaffe eller direkte med foreldre, funket veldig bra. Mens andre som kanskje hadde litt større grupper, enten benyttet e-post eller messenger-grupper. Og for eldre trinn så var det noen som hadde veldig god erfaring med å lage en egen Snapchat-gruppe for barna med kateketen. Og dette ga veldig mye bedre samhold mellom katekesebarna, og de også hadde en gruppe som de visste at de kunne gå til for å stille spørsmål knyttet til troen, og at de visste at de ville få svar med en gang da, så det skapte godt samhold. Ja, og her også var vel konklusjonen at man må tilpasse litt til aldersgruppa og behov. Takk. Supert. Har dere på gruppe 3 en gruppeleder? Flott. Ja, vi snakket om tre forskjellige punkter. Det ene var nummer 2, altså hvordan kan vi tilpasse den digitale kommunikasjonen vår ut mot barn, ungdom og foresatte, i et forsøk på å holde den relevant og treffende for mottakere. Nå har jeg vel en god del sagt allerede, men den gruppen jeg var, dere får bare tilføye hvis jeg sier noe, eller jeg har glemt noe. Der var det mange som har førstekommunionsbarn, eller barn som er under 13 år, og da er det jo det litt vanskelig med disse plattformene, eller i alle fall, ja, fordi at de ikke er gamle nok. Så, men, og det blir, skal vi se, hva er det jeg har skrevet? Noen legger også bort mobilen når de er i timen, så da er det en del begrensninger der. Vi snakket ikke så mye om det med foreldre. Men det var mange som ikke har noe særlig erfaring med undervisning ennå. Sånn at egentlig så opplevde jeg at det ble litt famlende. Er det riktig?
Ja. Dere får bare si, er det noe mer jeg burde ta der? Ok. Så var det nummer tre. Hvordan kan man sørge for at vi opprettholder åndelig integritet mens vi tilpasser oss nye digitale virkemidler, og så videre? Altså, vi har jo et tema, og det må vi jo holde oss til. Men det gjelder jo uansett det digitale eller ikke. Men det vi også har tenkt, eller det ble snakket om, var at barna må kunne relatere seg til det vi snakker om på skolen, for eksempel, altså hva de og kunne knytte det til skolevirkeligheten sin. Og disse digitale midlene må være midler til å oppnå mål og ikke bli et mål i seg selv. Det var vel det vi snakket om der. Så var det femmeren. Hvordan kan vi sikre at innholdet vi skaper er både engasjerende og relevant for målgruppen vår? Og da, som det ble sagt, jeg tror det var toeren som sa det også, at vi må se på målgruppens alder og behov og virkelighet, og tilpasse undervisningen til det, selvfølgelig. Relatere den til deres hverdag, og kanskje de da går ut, de er sammen som katolikker i katekesen, og så går de ut og er den eneste katolikken i klassen, og at det også, at vi er obs på det og spiller litt på det. Og så ble det nevnt en som snakket om at hun viste mye egne bilder til elevene, for hun hadde vært mange steder i verden, og det er for eksempel Israel og så videre, sånne ting, så at man kan bruke det. Og andre snakket om at det var viktig at man ser på målgruppen og deres behov, og noen er veldig fysiske, så må de altså bevege seg mye, og det kan jo komme litt i kontrast til det digitale da, som de ofte har veldig mye av, at de kan bevege seg og gjøre. Så det, men det er vel ikke kanskje helt relevante spørsmål, men det var i hvert fall det vi hadde nå. Tusen takk. Gruppe 4, vær så god. Da har vi prøvd å svare på de samme spørsmålene. Så det første, noe har blitt nevnt, så vi bare snakket også om Menti og Microsoft Mirrors, nei, unnskyld, Microsoft Forms, for å samle anonyme tilbakemeldinger fra elever på det vi bruker. Også papirark og post-it også, man kan bruke dem. Så noen her hadde erfaring med å bruke forskjellige farger på post-it, og da kan man gruppere det som positive tilbakemeldinger, negative, bruke boks og samle inn forslag. Sørge for at det blir anonymt. Og så nummer to da. Hvordan kan vi tilpasse den digitale kommunikasjonen? Vi har også snakket litt at det er ikke bare kateketer som har ansvar å være i sosiale medier, men kirken. Og da var det, tror jeg, mange menigheter sliter med å være på nettet, egentlig, tilgjengelig og oppdatere og komme med digital innhold. Digitalt innhold. Så det er også viktig at kirken generelt og alle medlemmer bidrar til dette, at det blir mer innhold. Vi er veldig tidsbegrenset, vi er frivillige, og ja, ikke alle har mulighet til å lage, skape innhold og legge den ut på nettet. Vi kan gjerne kommunisere den videre. Ja, men det er noe vi har snakket om. Og så var det tredje, hvordan kan vi sørge for at vi opprettholder åndelig integritet? Vi har snakket litt om etisk bruk av sosiale medier, og selvfølgelig passe på aldersgrenser og bruke det som er lovlig å bruke. Men også at det er litt Pandoras boks, dette som skjer på nettet. Også at i teamen, vi er det største verktøyet. Vi er forbilder, og vi egentlig holder den integriteten. Så bare bruke de kritiske midlene vi har inni oss selv, og bruke det som er tilgjengelig.
Men når det gjelder sånn konkrete ting, så synes vi at det som lukkede grupper, der det mulighet for administrering eller redigering og litt kontroll, litt mer trygge, som WhatsApp-grupper eller spont. Og da åpner man også for kommunikasjon med foreldre, og kanskje også skaper da kontakt gjennom foreldre med barna, og da inkluderer man også foreldre med en gang med det samme. Og det mange av de som trenger å vite det, eller trenger også faktisk å få litt påfyll sammen med barna. Ja. Når det gjelder fem, hvordan kan vi sikre at innholdet vi skaper er både engasjerende og relevant for målgruppen vår? Så selv om vi ikke i sosiale medier, må vi finne en måte å oppdatere oss selv på det som skjer digitalt. Og hvis vi ikke klarer å gjøre det selv, hvis vi ikke har noen unge tilgjengelige i vårt privatliv, så kan vi også bruke elever vi har og spørre dem åpenbart og bruke tilbakemeldinger. Så skal jeg bare sjekke veldig. Og så, vi synes det var også viktig det gruppe 3 har sagt, at mål er viktigst. Og ja, takk. Vi har tatt for oss spørsmål 1, 6 og 7, og da har jo det meste blitt sagt allerede. Men det, på 1 så kom det fram noe som jeg tenkte er viktig å huske på, og det er at ikke alle foreldre har den samme digitale kompetansen. Ikke alle foreldre snakker norsk. Det kommer litt an på hvor lenge man har vært i Norge, hvor man kommer fra opprinnelig, at man må ta hensyn, vi må ta hensyn til det. Og kanskje særlig hvis vi bruker digitale plattformer som foreldrene ikke er kjent med, så høre med foreldrene. Er det greit for dere at vi bruker disse digitale plattformene før vi bestemmer oss for noe? Og så er det dette med å ta hensyn til aldersgrensene, selvfølgelig, at ikke vi som menighet skal fremme noe som i utgangspunktet ikke er tillatt for den aldersgruppen. På spørsmål nummer 6 så er det jo dette da med medieplattformer. Og da, for det første, så må vi som er voksne, og litt sånn middelalderen og oppover, være klar over at vi kanskje ikke har den beste kompetansen i forhold til hva ungdommene synes er gøy. Vi er rett og slett ikke så innmari kule lenger. Så hør med de. Og ikke, det er ikke noe som er så lite motiverende for ungdommer som voksne som prøver å være kule. Så hør på de. Og så har vi veldig lyst til å slå et slag for de litt mer sånn tradisjonelle hjemmesidene. Så Bli Lys, katolsk.no, katolsk appen, som er kjempefin, Vatikanets hjemmeside. Og så i forhold til at det ligger masse bra ute på YouTube, så er det viktig at vi, og det går litt sånn på punkt 7 også, med dette med kildekritikk, når vi anbefaler videoer fra YouTube, hvis vi gjør det, så må vi sjekke selv at vi er sikre på at den som har produsert disse videoene ikke har en tro, en teologi som går på tvers av vår katolske tro. Det ligger masse veldig bra der ute, men det er sånn at det er for eksempel Jehovas vittner da. De har kjempefine tegneserier på YouTube, men de tror ikke på en treenig Gud. Så vi må være forsiktige med hva vi deler, selv om det på overflaten kan se veldig fint ut. Yes! Takk for veldig mange gode poenger. Da går vi videre i gruppe 6. Ok. Vi tok for oss spørsmål 3, 4 og 5. Det å være kritisk til... Vi snakket mye om at vi måtte være litt kritisk til hva vi deler. At vi skal
de skal stå som på en måte ledere for gruppene våre, at vi skal sørge for at de får, at det de får fra oss alltid stemmer overens med det kirken lærer, at vi ikke skal, at vi personlig ikke skal være åpne til å føre vekk de ungene fra den sanne tro, sånn som gruppe 5 nevnte, det der med at det er mange ting ute der som overfladisk virker veldig bra, men hvis du kikker litt dypere, så kommer det veldig store hold i teologi og moralsk lære, rett og slett. For det er mye som er, virker positivt overfladisk, men blir veldig, veldig, veldig fort ondt hvis du kikker litt dypere på det. Så gikk vi over til spørsmål 4, om hvilke digitale trender blant ungdom kan vi bruke til evangelisering. Og da er det viktig, da skrev jeg ned at det er viktig for oss å prøve å bruke litt tid og bli flinkere til å tilpasse oss hva ungene faktisk ser på. At vi engasjerer oss i hva de gjør, ikke at vi skal prøve å bestemme hva de synes er kult, hva de skal få ta inn. Det blir også tatt opp sånn, for eksempel get ready with me type trend, der du ser en person på morgenen gjør seg for eksempel klar til messen, at du ser de velge ut klær de skal ha på seg, at, og de forteller ja, rett og slett hva de skal gjøre, litt hva de tenker på om morgenen, og det å bruke, det å tilpasse seg hva unger faktisk ser på, hvordan vi skal, ja, vise oss fram. Og så spørsmål 5 da, hvordan vi skal prøve å, nei, spørsmål 5 og 1 tok vi og slo sammen, så liksom hvordan kan vi få inn informasjon fra ungene til hva vi skal gjøre, hvordan vi kan få tilbakemeldinger. Vi tok og nevnte det at sånne spørreundersøkelseskjemaer og sånn har veldig lite sannsynlighet for at folk blir engasjert og faktisk svarer på. Så det som vi kom frem til var jo det egentlig at det var best å få ungene til å diskutere seg imellom, at vi hører på hva de har å si, og vi tilpasser oss de. Det var liksom mye av det vi, hovedtema vi kom over, det at vi skal tilpasse oss ungene, så vi kan best effektivt ja, få lært de vekk, lært vekk til de. Ja. Takk for det. Siste gruppe, gruppe 7. Hei alle sammen. På nummer 7 vi diskuterte også nummer 4 og nummer 5. Vi rakk ikke flere spørsmål. Så på nummer 4 er veldig teknologiske challenge. Person så dessverre, jeg vet ingenting om trender. Jeg bare så, snakker om jeg så en mann og jeg følger en mann, eller flere ungdom som heldigvis på spansk. Det er veldig flink å lage dette videoer, veldig korte. Ah. Og på 1 minutt eller 3 minutter, det forklarer om en helgens livet, eller en veldig viktig sakramenter, eller forklaring fra vår katolske tro. Jeg synes det er fantastisk. Og vi finner så lite på norsk, dessverre. Så det er veldig, veldig viktig nå. Jeg fikk sånne forslag i sted. Selvfølgelig, vi lærer til det små, men jeg kan komme nærmere til det unge, og så bare deg om å hjelpe meg å gjøre sånne ting. Det er super viktig.
Og det kan være så enkelt. Jeg så en video akkurat ikke så lenge siden av en baby ligger på gulvet med mamma og bak en hjemmealter, og hun ber Hilde Maria. Og det var det. Hilde Maria med en baby på gulvet. Fram alter, heimen. Så vi, av og til vi tenker vi må bare gjøre vet ikke hva, ikke sant? Men det bare små enkelt å finne ting vi kan finne på. Og nummer fem, siden vi var to i gruppen som vi lærer den små, vi har mange utfordringer som de kan ikke skrive, de kan ikke lese, de akkurat kanskje lærer seg norsk, og starte å lære seg norsk, og foreldrene samme, ikke sant? Og foreldrene på katekesen vår. Så vi får fare to mål, ja, målgrupper som vi må få oppmerksom med, ikke sant? Så det har vært veldig interessant å lære oss lærerik dette året. Og vi kom på at kortere videoer veldig, veldig lurt å ha når vi har små barn. Fordi jeg ser, når jeg ikke har skjermen, jeg mister den oppmerksomheten med en gang. Når jeg starter å snakke, og det tre minutter og så, ja, borte vekk. Så kroppsspråk veldig viktig for oss, med det små i alle fall. Vi snakker også og en assistent som bidrar, at det skulle være morsomt. Og jeg veldig enig med henne. Men vi må være veldig forsiktige hva vi lager morsomt av. Ikke sant? Fordi helge ting helgen. Helge. Ikke sant? Så når vi lager sånn kanskje dynamikk vi kan tulle på, kanskje sånne ting, men helge må være helge. For evighet. Takk. Og jeg tenker at hvis vi hadde i Norge en prest som glad i digital og som kunne lage disse innhold, at vi jobber med det og får videre sender dette innhold. Angående kildekritikk, hvis det en prest fra bispedømmet, ja. Så hvis det finnes noen i bispedommet som lager digital, lager ting som ungdommer bruker opp, det kan det hjelpe oss. Veldig god tilbakemelding, og det å faktisk ha en felles, kanskje til og med en felles konto som alle kan hekte seg på. Og vi kjenner jo noen prester som er veldig dyktige digitalt, og som absolutt legger ut både ting på Facebook eller andre sosiale medier, så det skal jeg notere meg. Det skal vi følge opp også. Det kan jo være et godt bidrag til dere. Det til side, jeg vil i hvert fall avslutte refleksjonen vi har hatt her. Veldig, veldig mye bra. Godt å høre at alle har reflektert godt rundt de spørsmålene som vi har stilt, for det er det som er viktig. Det viktigste vi gjør her i dag er å bli bevisst. Bevisstgjøre oss selv på hvilket oppdrag vi har, og hva vi faktisk skal forsøke å videreformidle fremover da, på flere ulike arenaer. Så det er ikke en fasit, det er forslag og muligheter. Jeg bare tok opp inn video her nå, bare som et konkret eksempel for dere, siden jeg nevnte det i stad. Dette er jo noe man må komme tilbake til, men dette er jo da tekst i video. Og hvis vi snakker om bibelvers eller helt enkle ting som det, så er dette noe det programmet her kan skape veldig enkelt, ved at man bare kopierer inn et bibelvers og ber den om å lage en film. Så det jeg gjorde da, det var at jeg bare for gøy ba den om å lage en promoteringsvideo for de katolske skolene våre i Norge. Det synes jo jeg som skolemann er litt artig da. Nå glemte jeg jo selvfølgelig å sette på norsk, så den ble engelsk, men vi tåler å se bare et eksempel på en promoteringsvideo som den da har lagd kun basert på to setninger med tekst. Bare som et eksempel. About the quality of education in Norway. Well, prepare to be amazed by a few stories of outstanding students from Catholic schools. Picture this. A young girl, Sophia, who once struggled with mathematics, now a successful economist, attributes her success to the nurturing environment of her Catholic school.
or consider Eric, a once introverted student who found his voice in the school's debate team and is now a prominent human rights lawyer. These are just a couple of the many success stories that originate from Catholic schools in Norway, a testament to the holistic approach to education these institutions provide. So, what makes these schools so unique? Catholic schools in Norway are not just about academic excellence, they are about nurturing the whole person. They are places where everyone, regardless of ethnicity, religion, or worldview, is welcomed and appreciated. These schools blend Norwegian traditions and culture into their curriculum, fostering a sense of heritage and identity among students while providing an education that meets all the requirements of the national curriculum. The teaching style is varied, ensuring that all types of learners can benefit, yet the standard remains high, resulting in some of the best national assessment results. Catholic schools in Norway are recognized as some of the best schools in the country, and for good reason. They offer a unique blend of academic rigor, character development, and cultural immersion, creating well-rounded individuals ready to make their mark on the world. So when pondering about the quality of education in Norway, remember the Catholic schools. They are not just schools, they are communities, they are nurseries of talent, and they are the launch pads for the leaders of tomorrow. Det er jo litt morsomt, og det er klart at her er det mye å ta tak I. Så kildekritisk blikk, det er klart, dette her hadde jeg aldri postet, men det er et veldig morsomt eksempel da, på å se hvor lite som skal til for å plutselig ha en hel promovideo som, ja, men som også inneholder noen fine momenter da, det skal sies, og noe av det mener jo jeg helt oppriktig er sant også, det må jeg få lov til å fremme det. Ja, Maria. Hvor lang tid du bruker for å produsere en sånn minnesnutt? Jeg brukte jo da 2,5 minutt, og InVideo brukte 2,5 minutt. Og så brukte jeg jo ja, noen minutter på å laste den ned hit nå. Da. Det går veldig, veldig fort. Og dette er jo en lang video. Dette er jo ikke en kort video heller. Dette er jo 2 minutter. Så når vi snakker reels på 10-15 sekunder, 30 sekunder, bibelvers, så kan dere selv forstå hvor raskt det faktisk kan gå. Ja, og hvor fort man kan utvikle det da. Dette er sånne ting jeg kan vise dere mer om. Dette er jo bare ett verktøy. Vi har veldig mange forskjellige. Det viktigste er å tørre å prøve. Jeg snakket litt med deg, Maria, om det I sted også, dette med å tørre å hoppe litt ut I det. Jeg sier ikke at dere skal finne opp kruttet på nytt. Bruk de ressursene dere har, fortsett å gjøre det dere gjør, men tørr å teste litt alternativer. Mitt første IT-eventyr var å slette Windows på PC-en min, og da var den ødelagt. Og så prøvde jeg å reparere den ved å skru den opp, og da ødela jeg den mer. Og så skrudde jeg opp en annen PC for å fikse den eksisterende PC-en, og da ødela jeg begge, og da fikk jeg en del kjeft. Men man må begynne et sted. Jeg sier ikke at alle skal gå hjem og skru opp TV-en eller PC-en sin nå, og tenke, ja, men det andre har gjort det. Jeg sier bare, dere må tørre å prøve, og når vi snakker om ting som dette her, så lenge dere ikke poster det online, det meste reverserbart, det går an å fikse ting. Så ja, gi det et lite forsøk på enkelt programmer. Ok, er det noe? Yeah. For det første, hva står det etter punktum på adressefeltet? IO. IO? IO. Okay. InVideo IO. Og hvis du søker på Bing eller Google på InVideo, så er det første som dukker opp øverst. Og for det andre, la oss få noe undervisning I dette da. Ja, absolutt. Det veldig moro. Da kan alle lage egne videoer, og så kan vi vise dem, og så får alle se hvor herlige vi med musikk og stemmer og alt mulig. Kjempegøy. Ja. Problemet at vi vet ikke om det. Vi klarer ikke å finne det når vi trenger det. Så du kommer på fredag
ville vært gøy, så kan du tenke, oi, har vi en høytale? Å nei, ok, nettopp. Sett at du har det, og liksom gjør korsestegn over på det virker. Så når du finner den videoen, før du skal kjøre til kirken og laste den ned, da vil jeg ha litt mer sånn ressurssider på kanskje. Der tror jeg det kommer langt, for oss kunne jeg ikke en tid på dagen som vi kjenner. Veldig godt innspill. Tenker jeg at kanskje vi kunne ha et felles kilde med materiell, videoer, skriftlig materiell som vi kunne dele med hverandre. Fordi av og til bruker jeg tid, hun bruker tid til å overføre eller gjøre ting fra spansk til norsk eller engelsk. Og så det kunne være nyttig for andre også. Så kanskje vi burde ha en felles arkiv der vi kan gå inn og finne på forskjellig. Det vil kanskje du si noe om... Vi skal si noe om det etterpå. Ja, altså det passer vi, ja. Vi kommer tilbake til det. Vi har snakket om det, ja. Nei, men fint, da tiden min ute, så da sier jeg bare tusen takk for meg, og så takk for det hyggelige seminaret.